Inger Hagerup var en god venninne med Gunvor Hofmo, som ikke hadde mange venner blant forfatterne, men Inger Hagerup og hun hadde det fint sammen. Og en gang Inger var på besøk på Gaustad, hun var på asylet der, så sier og står og skraper med foten og skal til å gå, og så sier plutselig Gunvor: «Nei, vet du hva, Inger, ta og legg deg inn du også, først som sist. Her har vi det bra.» Inger Hagerup er kjent for sine kloke ord om kjærlighet, sine lyse dikt om sommertildragelser, etc. Her kommer Inger Hagerup fra et mørkere synspunkt. Det er et dikt som rett og slett heter «Døden forteller om sin plan med byen Venedig». Vi er midt på 50-tallet. Dette er et halvt århundre før vi snakket om klimakrise og havet som skal stige. Kåre Wierud vil her forestille den snakkende døden. Venedig. Jeg staker den svarte gondol som alltid er ledig. Jeg vandrer usynlig over trapper og bruer bak engelske misser og danske grosserer fruer. Dypt under Dodge palasser og luksushoteller hender det hele tiden noe annet. Gjennom århundreder av stjernekvelder kysser jeg stille pilarene i vannet. Tyst og tålmodig venter jeg på min time. En gang skal tusen kurrende dyr kretse med vingløse hjemmeslag over havet og vente forgjeves at klokkene skal kime bak Katredalens skimrende bur, der byen ved Markusplassen ligger begravd.